Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smileys Gaming. Ok, så jeg står i sånn her posisjon, ikke sant? Men i dag så skal... Så har jeg tenkt på en idé. At hvis jeg klarer å få 10.000 subs denne måneden, tror aldri det har blitt gjort før på hele YouTube, så skal jeg spise bæsj. Jeg har sagt det! 10.000 subs! Innen august, så skal jeg spise bæsj. Så hvis dere vil at jeg skal spise bæsj, så må dere dele videoen og abonnere på meg. It's... The game is on. Smile. Ut.